Nå skal selve garasjeporten settes sammen. Legg portdelene på to krakker med utsiden ned. Finn bunnseksjonen. Den er merket med et ett-tall. Plasser bunnhengerne slik at den nedre kanten av bunnhengerne flukter med bunnen av seksjonen, og med hull for aksling og hjul nederst. Sidehengslene plasseres med akslingen helt ned i sporet på toppen av bunnseksjonen. Kanten på sidehengslet skal være ca. 2 mm fra kanten av portseksjonen. Midthengerne legges med akslingen helt ned i bunnen av sporet og i forlengelsen av de vertikale sprossene. Merk av hvor du skal bore hull til skruene, og bor hullene med et 4,5 mm bor. Bor kun 25 mm dypt, slik at du ikke borer gjennom porten. Skru fast kun én bunnhenger, og deretter de andre beslagene. Tre så et hjul inn i sporet til veggskiden, på den siden der bunnhengeren er skrudd fast i bunnseksjonen. Stikk deretter hjulets aksling inn i bunnseksjonen når du plasserer bunnseksjonen. På motsatt side av bunnseksjonen skal du tre hjulet inn i bunnhengeren, og deretter hjulet inn i veggskidens spor, før bunnhengeren skrues fast til bunnseksjonen i de forborede hullene. Monter til slutt glidehengerne med hjul på sidehengslene, men ikke skru til for hardt, da disse skal justeres senere. Monter sidehengslene og midthengslene på neste portseksjon på samme måte som vist tidligere. Før denne seksjonen plasseres oppå bunnseksjonen, må bunnseksjonen vatres opp. Sett så seksjonen på plass og monter glidehengerne. Forbor så hull til både sidehengsler og midthengsler fra seksjonen under, før du fester de to seksjonene til hverandre. Monter de neste portseksjonene på akkurat samme måte. På begge sider av toppseksjonens øvre del skal vi montere topphengere. Disse monteres 2 mm fra ytterkanten på seksjonen, samt langs karmskjøten som vist her. For å unngå at toppseksjonen tipper innover når du monterer topphengerne, kan denne sikres med for eksempel en spiker som settes i karmen over toppseksjonen. Skru av glidedelen på topphengeren, tre hjul i skinnen og deretter glidedelen på akslingen før du skrur det midlertidig sammen. For at porten skal gli lett i skinnene, må portseksjonene justeres. Sørg derfor for at forsiden av porten har lik avstand til karmen før du skrur fast hengslene på baksiden av porten. Nå skal vi montere portens lukke- og åpnemekanisme. Løsne først låseskruene i tannhjulet før du setter det på plass i fjærlåsen. Pass på at låseskruene blir tilgjengelige som vist her. Tre så fjærlås med tannhjul inn på akslingen. Tre deretter torsjonsfjæren på akslingen fra den andre siden og fest den til fjærlåsen. Tre vajertromlene på akslingen med festeskruene vendt mot fjærlåsen. Pass også på at fargen på tromlen stemmer overens med fargekoden på fjæren, det vil si samme farge på hver side av fjærlåsen. Tre så akslingen med alle komponentene inn gjennom den ene braketten og tilbake gjennom den andre. Sentrer deretter fjæren med fjærlåsen på akslingen og skru til låseskruene på tannhjulet slik at alt blir låst fast sideveis. Fest så fjærlåsen til veggen med to franske treskruer. Det neste vi skal gjøre er å montere vaierne som skal løfte porten. Den ene enden av vaieren tres først på plass på festet nederst på døren. Deretter trekkes vaieren opp på baksiden av vaiertromlen, og enden festes i hakket på den. Rull inn slakken på vaieren. Skiv tromlen inntil endebraketten og lås fast tromlen med festeskruene. Festeskruene må ikke festes i kilesporet på akslingen. Fest deretter vaieren på motsatt side på samme måte. For at porten skal bli lett å åpne, er det nødvendig å stramme torsjonsfjæren.
Lås porten i lukket stilling ved hjelp av en tang eller skrutvinge over hjulene på topphengeren, og sett en rett strek over hele fjæren med kritt, tusj eller lignende. Sett jernstengene helt inn i hullene på fjærfestet, og stram fjæren oppover en kvart omdreining av gangen. Hvor mange omdreininger du skal stramme, er avhengig av portens høyde, og finnes i tabellen som følger med monteringsbeskrivelsen til porten. Vær forsiktig da fjæren står under stor spentkraft. Sjekk at antall omdreininger er oppnådd ved å telle strekene på fjæren. Med jernstangen i fjærfestet skrues fjæren fast til akslingen med festeskruene. Fjern jernstangen forsiktig. Løft porten halvveis opp, og hvis oppstrammingen av fjæren nå er riktig, skal porten bli stående uten å gli hverken opp eller ned. For å hindre at porten glir for langt inn, monteres to bolter i enden av takskinnene med mutterne inni skinnene, slik at de fungerer som endestoppere. Det som gjenstår nå er å gjøre det pent og, om ønskelig, tett rundt selve garasjeporten. Det er mange måter å gjøre dette på, men i dette tilfellet nøyer vi oss med å senke karmen over åpningen, slik at den dekker toppen av porten. Åpningene mellom garasjeporten og karmen kan for øvrig også tettes ved hjelp av tetningslister. Alle sidene skal være kant i kant med panelet, slik at de utvendige karmbordene får et plant underlag når det festes. Når de er på plass, er garasjeporten ferdig montert og klar til bruk. Lykke til med monteringen av din port.